krydder verden. Barn lærer tidlig at det er ikke spørsmål om hvem, men at det er vi, alle oss, som må rydde. Hvis hver og en i landet vårt gjør én ting for miljøet daglig, blir det til sammen nesten 5 millioner små ting hver dag. Og om alle tar bedre vare på tingene vi eier, eller gir det vi ikke har bruk for, til noen som kan gi det nytt liv, kan vi sammen utgjøre en forskjell. Og sammen redde verden.